Kjære alle sammen, hjertelig velkommen. Særlig velkomst til vår prisvinner Robert Mood og hans familie, og en særlig inviterte. Årets prisvinner er en høytstående offiser i aktiv tjeneste. Det har overrasket mange, kanskje aller mest Robert Mood selv. I alle fall virket det slik da jeg for et par måneder siden ringte ham i Brussel og meddelte den glade nyhet på vegne av styret i Fritt Ord. De første reaksjonene for øvrig på årets pris var overveldende positive. Eksempelvis kalte Harald Stanghelle dette for en pris i disiplineringens tid, og treffer med den karakteristikken noe av kjernen i begrunnelsen for tildelingen. Det er lett å følge Stanghelle når han beskriver det paradoksale i vår tids mantra om åpenhet i alle livets forhold, mens krav om disiplinering er sterkt og truende for offentlig ansatte. Ikke helt uventet har det vært noen få røster som har reist motforestillinger og pekt på embetsmenns lojalitetsplikt og behovet for en viss disiplinering i deres offentlige debattdeltagelse. Jeg kommer avslutningsvis tilbake til disse kritiske synspunkter. Men først skal jeg flanere litt i Mods mangefasetterte ytringer i det offentlige rom. Hans debattskapende avisartikler er det mange av, og jeg nøyer meg her med et utvalg. I juni 2004 skrev Brigader Mod med den imponerende titlen «Sjef for Hærens transformasjons- og doktrinekommando» om betydningen av norsk deltakelse i militære operasjoner utenlands. Enkelte kritikere hadde pekt på at slike operasjoner svekker det norske forsvaret. Mod hevdet med styrke at deltakelse i utenlandsoperasjonene bidrar til å skape et mer mobilt og fleksibelt forsvar som kan møte nye trusler, først og fremst her hjemme. Han nevnte blant annet terroranslag mot større byer, eller oljeinstallasjoner. Hans ord fikk en særlig tyngde på bakgrunn av egne erfaringer som leder av Telemark bataljon, som hadde deltatt i operasjoner både i Bosnia og i Kosovo. Han fortsatte med en artikkel i august samme år. Her pekte han på betydningen av at norske soldater er ettertraktet som en integrert del av allierte styrker, og at denne deltakelsen er nødvendig nettopp fordi vi har basert vårt forsvar på alliert intervensjon i en krisesituasjon, og fordi vi således ikke har ambisjoner om en selvstendig militær kapasitet som står i forhold til vår geografi og våre naturressurser. En generalmajor omtalte dette innlegget fra Mod som velsignet fritt for den slagordpregede argumentasjon fra våre myndigheters side, som hittil har forhindret en meningsfylt debatt. Men han reiste innvendinger mot Brigader Mods synspunkter, og vi fikk en etterfølgende viktig debatt hvor også andre deltok. Året etter, i november 2005, forsvarte den nye generalinspektøren for Hæren, nå generalmajor Robert Mood, en omlegning av førstegangstjenesten. Fordi Norge ikke lenger hadde en stående mobiliseringshær, var innkallingen til førstegangstjeneste en gang i året blitt lite hensiktsmessig. I flere måneder vil landet da være uten erfarne vernepliktige, og man hadde derfor gått over til innkalling ikke bare i august, men også i januar, noe som skapte problemer for unge som var i gang med en utdannelse. Men generalmajoren vek ikke en tomme. Det viktigste var til enhver tid å ha operative mannskaper. Og han har faktisk gått vesentlig lenger og offentlig argumentert for at førstegangstjenesten ideelt sett burde vare både i 2 og 3 år. I 2006 var det aktuelt å sende norske soldater til FN-oppdrag i Afrika, nærmere bestemt til det voldsherjede Darfur i Sudan. Mod advarte politikerne om at budsjettet satte klare grenser for hvor mange som kunne sendes ut. Han uttalte: «Jeg hverken vil eller kan spekulere i budsjettene i årene som kommer, men min oppgave er å si noe om konsekvensene dersom budsjettet ikke økes.» Han skrev deretter en artikkel i Dagbladet hvor han pekte på at trusselbildet fra den kalde krigen med en invasjon i Norge fra øst
egentlig ganske utdatert. Han tar opp tråden fra debatten om utenlandsoperasjoner når han skriver at hæren i dag mer tilpasset komplekse situasjoner som spriker mellom ildkraft og humanitær bistand. Og han nesten profetisk i det følgende når han peker på muligheten for borgerkrig kombinert med regionalkrig i Midtøsten som et realistisk scenario. Det i denne artikkelen han også skriver noe som skal bli mye sitert senere. Med hærens nå under 10.000 kvinner og menn totalt, vi i stand til å forsvare en bydel i Oslo om vi skulle stå alene. Men det gjør vi ikke. Ved å ta ansvar sammen med våre allierte forsterker vi fundamentet i FN og NATO, samt vår totale operative evne. Forstår jeg Mod rett, kunne altså vår egen selvstendige forsvarsevne gi assosiasjoner til det forsvarspolitiske program Nils Kjær formulert i Det lykkelige valg, middelveien mellom nesten noe og absolutt intet. Noe senere, i 2006, skrev Mod mer om Sudan-oppdraget, som utvilsomt var meget farlig og vanskelig. I Sudan kan våre avdelinger i tillegg komme til å stå overfor uløselige moralske dilemmaer i møte med barnesoldater. Det kan lett ende med noe som kunne se ut som en massakre. Da vil vi få svaret på om vårt politiske miljø har lært at det ikke nok at regjeringen støtter våre soldater. Opposisjonen må også avstå fra å slå politisk mynt på en slik sak. Det fortjener faktisk Norges meget lojale og oppoffrende soldater. Det var nok erfaringer fra tidligere utenlandsoppdrag som fikk ham til å komme med denne henstillingen. Uttalelsen fra Mod ble for øvrig senere forelagt daværende forsvarsminister Strøm Eriksen, som ikke fant noe grunnlag for kritikk mot ham. Senhøsten året etter ble Robert Mod intervjuet om norske styrkers deltakelse i Afghanistan. Intervjuer var Karsten Thomassen, journalisten som mindre enn 2 måneder senere skulle bli drept under et Taliban-angrep på Serena Hotel i Kabul. Igjen kommer Mod med en forutsigelse som dessverre synes å slå til i dag, 9 år senere. Han sier, og jeg siterer, «Det virker som om de destruktive kreftene med Taliban i spissen satser på klassisk guerillataktikk. De stiller sterkt fordi de vet at vi ikke kan tape, kan de vinne på lang sikt.» På spørsmål fra Thomassen om hva han mener om dem som krever at soldatene trekkes ut av Afghanistan, svarer Mod. «Min reaksjon takk og lov for at vi lever i et demokrati. Det verste som kan skje likegyldighet i forhold til bruk av militære styrker. Når det sagt, så det feil medisin å trekke styrkene ut.» Og videre. «Vi forsvarer et demokrati hvor vi glade for at debatten går fritt, men særlig politikerne våre fra alle partier har et ansvar for å støtte opp om soldatene våre når de i krevende operasjoner. Da bør man i størst mulig grad ta de tunge diskusjonene på en måte som ikke belastende for soldatene.» I 2008 ble dagens prisvinner tildelt Forsvarets likestillingspris, for i ord og handling og har vist at Forsvaret trenger kvinner, ønsker kvinner og satser på kvinner. I begynnelsen av 2009 ble Mod utnevnt til sjef for FNs observatørkorps i Midtøsten. I et lengre intervju i Dagens Næringsliv ble han igjen spurt om innsatsen i Afghanistan. Her svarer han. Kai Eide sier vi må være tålmodige. Det har han i høyeste grad rett i. Afghanistan et generasjonsprosjekt. Det noe jeg lærte i Kosovo, så det at veien til et bærekraftig demokrati går gjennom hjertet og magen til barna. Hvis ungene opplever at det blir lettere å leve, og hvis de tilegner dette det internasjonale nærvær, da det håp. Men han erkjenner også at dit var man ikke kommet, selv om noe var oppnådd. Og tilføyer. Hvis vi ser på et land hvor militær makt brukt som politisk virkemiddel, har ikke militær makt evnet å skape de politiske resultatene man søkte å oppnå. I det perspektivet det viktig å se på bruken av vold,
Man kan ikke forutse hva som skjer etterpå. Det er enklere å vinne krigen enn å vinne freden. Like før han reiste til Jerusalem, ble Mod intervjuet av Aftenposten. Treffende skriver journalisten at han ytrer seg med en lavmælt buldring, men like fullt har hans ytringer stundom nådd langt ut i samfunnet. Han benekter at den flittige bruk av ytringsfriheten har skapt problemer internt og uttaler. Jeg har nok mer enn andre tatt den politiske oppfordringen om større åpenhet i forsvaret på alvor. At jeg nå har fått denne jobben jeg har ønsket meg, kan være et tegn på at det går an å være åpen. I 2011 ble generalmajor Mod sjef for den nyopprettede organisasjonen Forsvarets veterantjeneste, hvis formål er å ivareta og anerkjenne innsatsen til de mange nordmenn som etter hvert kommer hjem fra skarpe, farefulle og til dels traumatiske utenlandsoppdrag. I et intervju peker han på at siden den andre verdenskrig har over 100 000 nordmenn tjenestegjort i internasjonale operasjoner utenlands, og fortsetter. Det går en rød tråd av forsømmelser tilbake til krigsseilerne. De opplevde at det ikke var plass til dem i samfunnet. De senere år har soldater kommet hjem med skader og endt opp som en brikk i et behandlingsopplegg det ikke har vært lett å forholde seg til. I april 2012 ble Mod utnevnt til leder av FNs observatørkorps i Syria for å overvåke en fredsplan utarbeidet av FNs tidligere generalsekretær Kofi Annan, som han innledet et samarbeid med. Oppdraget var begrenset til å vare i 3 måneder. Det ble en tøff tid i krigens nærhet, og Mod hadde sterke opplevelser av dens gru, samtidig som han også, sammen med Kofi Annan, var i møte med president Bashar al-Assad. Arbeidet viste seg ganske forgjeves. Volden ble trappet opp på begge sider og overgikk det Mod hadde opplevd tidligere. I et intervju med Morgenbladet presenterte han noen erfaringer som få år senere skulle lede til en annen debatt som jeg kommer tilbake til. Det å være en ubevepnet observatør er en styrke i seg selv. Hvis vi får inn våpen til disse observatørene, eller setter inn en væpnet beskyttelsesstyrke, vil vi i langt større grad bli oppfattet som et legitimt mål for de som har våpen og eksplosiver. Og i juli samme år gikk han nærmere inn på bakgrunnen for konflikten i Syria, og nevner et historisk forhold som er for lite omtalt, og som kan forklare hvorfor Assad tviholder på makten. Han pekte på at Assad tilhører Shia-minoriteten, Alawittene, som før den kom til makten ved Frankrikes hjelp, var en forfulgt og undertrykt religiøs gruppe som gjennomlevde lidelser og fattigdom. Han fortsetter. Alawittene, som bare utgjør 10-12% av befolkningen, solgte sine barn som slaver til rike familier for å overleve. Mod understreket også betydningen av ikke å fjerne hele statsapparatet i Syria. Det ville føre til et sammenbrudd av samfunnet. Man bør få til en løsning som omfatter det nåværende regimet på en eller annen måte, i hvert fall i en overgangsfase. Det kan være grunn til å merke seg at denne uttalelsen fra 2012 synes å ha fått en stadig større aktualitet og tilslutning etter hvert som krigen har eskalert, med stadig flere ideologisk adskilte og militante grupper involvert. Tilbake i stillingen som leder av veterantjenesten i Forsvaret, reiste Mod høsten 2012 spørsmålet om innsatsen i Afghanistan var verd prisen. I første rekke var alle de tapte livene. Han sier, «Jeg forbeholder meg retten til å tvile og håper å få svar i løpet av de kommende måneder og år. Men det han ikke tviler på er at soldatene som har vært der har gjort en fremragende innsats. Det forhold at en kjent og fremtredende offiser som hadde tatt ansvaret for å sende soldater til Afghanistan, reiste et spørsmål av denne karakter i en aviskronikk, ledet naturlig nok til en debatt der både politikere og andre deltok. Og i juni i år skal etter planen det regjeringsoppnevnte evalueringsutvalget, med Bjørn Tore Godal som leder, legge frem sine vurderinger av Afghanistan-innsatsen.
I et bredt anlagt portrettintervju i mai 2013 kommer Mo tilbake til krigen i Syria. Han gjentar der noe han var inne på tidligere, nemlig at han ikke er overbevist om at i dag finnes et bedre alternativ enn det sittende regime. Og føyer til, jeg er likevel for støtte til de moderate opprørerne i Syria, ikke til de ekstreme. Etter at det ble kjent at Mod skulle tildeles årets Fritt Ord-pris, ble disse uttalelsene kritisert for inkonsistens. Med en smule velvilje behøver de ikke leses slik. Det moderate opprøret kunne naturligvis tenkes å ha kraft til å påvirke Assad-regimet i demokratisk retning, en dynamikk som ikke er ukjent fra andre diktatoriske regimer under press. I februar 2015 skrev Mod, som nå var blitt leder av den norske militære staben ved NATOs hovedkvarter, en artikkel i VG om de mangler vårt forsvar lider under. Budskapet er i fortettet form at et forsvar som ikke kontinuerlig er til stede med fly, fartøyer, avdelinger og jevnlige nasjonale og multinasjonale deployeringsøvelser, og som ikke kontinuerlig fornyes, bidrar til å skape ustabilitet og usikkerhet. Så, i august i fjor kastet Robert Mood seg inn i debatten om bevepning av politiet. Det startet med en Twitter-melding, men ble utdypet i en artikkel i Dagbladet. Han skriver at hvis man ønsker et politi som skaper trygghet, er effektivt og har tillit i befolkningen, er generell bevepning et lite relevant virkemiddel. Dette har det engelske politiet, med meget krevende nabolag, forstått fullt ut. Så viser han til egne erfaringer fra utenlandsoppdragene. Når du kommer ubevepnet, gir det en høy beskyttelse og en bedre dialog med lokalbefolkningen. Og motsatt, når man oppfattes å komme klar til ildstrid, vil motstanderens mentalitet være at det gjelder å handle først, og mulighetene for å roe ned situasjonen blir sterkt redusert. Han peker også på at det å bære et ladd våpen klar til skudd er en voldsom beredskap som krever et høyt treningsnivå for å sikre at man treffer det man sikter på, eller velger ikke å skyte når det er rett, i særdeleshet i en situasjon med høy puls og tilnærmet ingen betenkningstid. Og jeg føyer til for egen regning. Det vi alminnelige borgere med bekymring har registrert, er et høyt antall vådeskudd i politiet under bevepningsperioden. Ikke bare inne på politistasjoner, men også i biler og endog inne på skoleområdet til vår yngste tronarving. Det gikk ikke lang tid før Mod ble møtt med kritikk. Ikke for sin mening, men fordi han som høyt rangert offiser overhovedet hadde ytret seg i dette spørsmålet. Kritikken kom fra stortingsrepresentant Christian Tybring-Gjedde. Han skrev, «Det jeg har reagert på er generalløytnantens bruk av sin stilling som høyt betrodd og utsendt militær til å fremme synspunkter om politiske spørsmål på områder som ligger utenfor hans ansvarsområde.» Sitatslutt. For å holde meg til en tema nær terminologi, dette skuddet fra stortingsrepresentant var ingen innertier, snarere en skivebom. Skulle en embedsmann være avskåret fra å delta i debatter, politiske eller andre, utenfor det ansvarsområdet han eller hun har som offentlig tjenesteperson? Skulle for eksempel en ekspedisjonssjef i Fiskeridepartementet være forhindret fra å delta i et ordskifte om nytt nasjonalmuseum? Eller skulle en avdelingsdirektør i Kulturdepartementet være avskåret fra å delta i en debatt om lakseoppdrett? De fleste vil umiddelbart forstå at problemene med offentlig ansattes ytringsfrihet først oppstår når disse ytrer seg på det område de eller deres nærmeste kolleger har ansvar for, og hvor deres felles statsråd har det overordnede ansvaret. Hvis situasjonen i et av de nevnte eksemplene hadde vært motsatt, og ekspedisjonssjefen i Fiskeridepartementet hadde et kraftig utspill i oppdrettsdebatten, som ikke var klarert med ledelsen, og som utfordret denne, ville det selvsagt vært et problem. Dette kommer jeg straks tilbake til. Jeg vil først bare si at debatten om generell bevepning av politiet ville ha vært fattigere
uten det perspektiv av erfaring og innsikt som Robert Mood maktet å tilføre den. Og han lot seg da heller ikke stoppe av Tybring-Gjeddes utblåsning. I et portrettintervju fra februar i år kommenterer han de overgrepene mot kvinner som grupper av fremmedkulturelle menn var ansvarlig for i Köln nyttårsaften. Han tar utgangspunkt i en kronikk av Harald Eia, som for øvrig tidligere har fått en honnør av Fritt Ord, og viser til hva Eia skriver om disse overgrepene, nemlig at hvis alle menn kjenner godt etter og er ærlige med seg selv, så vet de at de kunne ha vært med på det som skjedde på jernbanestasjonen i Köln, og Mod tilføyer. I min verden vil det være mangel på selvinsikt å si noe annet. Og den tidligere vinneren av Forsvarets likestillingspris fortsetter. Kvinner skal selvsagt respekteres i alle situasjoner, med og uten klær og uansett hvilken kultur menn kommer fra. Harald Eia beskriver tryggheten gjengmentaliteten skaper, og hvordan sperrer forsvinner. Det kan jeg kjenne meg igjen i fra oppvekst og oppdrag. Å søke forståelse ved å se langt inn i seg selv kan være ubehagelig, men langt nyttigere enn fornektelse. Sitat slutt. Jeg føyer gjerne til. Dette var en modig og oppriktig manns tale, selv om neppe alle menn kjenner seg igjen i dette. Og av dem som gjør det, vil det være mange som ikke tør å vedkjenne seg det. De første reaksjonene på tildelingen av Fritt Ords pris til Robert Mood var som nevnt innledningsvis positive. Men Kristin Clemet stilte seg kritisk. Hun mer enn antydet at Mood som embedsmann har begitt seg ut på en galei som hun håper ikke får noen etterfølgere, og peker på flere uhelsvangre konsekvenser om det likevel skulle skje. Jeg deler ikke hennes syn på vår prisvinners offentlige rolle, og mener, som resten av styret i stiftelsen, at han har vært en viktig stemme i offentligheten med en særlig erfaringsbakgrunn som har gitt stemmen tyngde i flere essensielle debatter. Dette er ikke anledningen for en polemikk mot kritikk av pristildelingen. Jeg er tvert imot glad for at kritikken kom, fordi den gir mulighet for å presisere noe vesentlig om offentlig ansattes ytringsfrihet. Allerede for 30 år siden skrev en fremtredende professor i forvaltningsrett, Torstein Eckhoff, om forholdet mellom lojalitetsplikt og ytringsfrihet for offentlige tjenestemenn, derunder embedsmenn. Han pekte på at problemene først og fremst oppstår når det er tale om offentlig kritikk under den ansattes eget arbeidsområde. Etter en grundig drøftelse konkluderte Eckhoff med at de som står nærmest toppledelsen i et organ, eksempelvis departementsråden og ekspedisjonssjefen i et departement, bør avholde seg fra å ta offentlig avstand fra organets politikk og enkelte avgjørelser. Men de som arbeider i en ytre etat, som Mod altså hele tiden har gjort, må kunne fritt kritisere det sentrale organ som de administrativt hører under. Og han nevner faktisk som eksempel at en offiser fritt må kunne kritisere Forsvarsdepartementet. Eckhoff skriver om å ta offentlig avstand fra ledelsen, men har Mod gjort det? Jeg har bare sett saklige erfaringsbaserte innlegg og advarsler fra hans side. Det har åpenbart hans overordnede, derunder statsråden, også gjort. Ville de ellers ha sørget for at Robert Mod har fått en bemerkelsesverdig karriere med stadig høyere og viktigere posisjoner i Forsvaret? Det kan også være grunn til å minne om hva Sivilombudsmannen en rekke ganger har uttalt om offentlig ansattes ytringsfrihet, senest i en uttalelse av 22. desember i fjor. Her heter det at det skal mye til før grensen for den ansattes ytringsfrihet er overskredet, og videre at friheten gjelder også ytringer som arbeidsgiveren oppfatter som uønskede, uheldige eller ubehagelige, og at offentlig ansatte har et vidt spillerom, både i form og innhold, for offentlig å gi uttrykk for sin mening, og som eget arbeidsområde og egen arbeidsplass. Sitat slutt. Jeg har for øvrig registrert at Mod etter priskunngjøringen av en kjent og ellers utmerket skribent er blitt kritisert for bare å gi korte og ubegrunnede uttalelser, og han er noe odiøst karakterisert som Twitter-generalen. Til dette vil jeg bare bemerke hovedtyngden av de sitater jeg har gjengitt er fra lengre, resonerende avisartikler og kronikker.
Men det er selvsagt ikke noe i veien for å fremkomme med verbal sprengkraft i noen få og korte setninger. Er de setningene viktige og modige, vil de lett få fritt ords oppmerksomhet. Vi har ingen spesiell forkjærlighet for lange akademiske resonemanger med en begrenset lesekrets. I slike fremstillinger vil en i og for seg modig mening lett få bli skjult i flotte formuleringer og ha begrenset innflytelse på de bestemmende myndigheter. Og så til slutt. Helt til slutt. Ingen bør la seg forlede av at vår prisvinner har et engelskklingende navn. Etternavnet er angivelig av svensk opprinnelse og kommer av det svenske ordet mod, som rett og slett betyr mot. Et navn han i sannhet har levd opp til. Han har vist mot på en rekke fronter, også på ytringsfrihetens arena. Derfor fortjener han vår høyeste utmerkelse. Gratulerer med prisen, Robert Moe. Thank you.